kjøre fra London til Mongolia i biler som absolutt ikke er laget for den type tur. Du heller på med fyr! Galskap satt i system. Kjempe på episke steder. Det er om å gjøre å ha den feteste reisen. Er det mulig? Yes, man! Ser jo dødsbra ut. Med denne turen så håper jeg på kaos. Fullstendig kaos. Klar for dette her, Torkild? Kanskje ikke. Jeg tror det er siste liten. Men det er som vi liker. Siste liten. Jeg vil kjenne på det å ikke ha kontroll. Jeg har lyst til å kjenne på frustrasjon. Og igjen på den gleden når man klarer å overvinne utfordringene som blir kastet mot en. Vi har sett for god plass. Ja, vi har jo for mye plass. Ja, krise. Masse plass på taket. Kanskje jeg skulle hatt med meg 3 boksere i stedet for 2 da. Har du 2 med? Jeg brukte bare en. Mongol Rally anses som et av verdens mest spektakulære eventyr. Et uorganisert løp som tar deltakerne med på en heseblesende opplevelse gjennom halve verden. 22 000 kilometer fra London og hele veien til Mongolia. Du har A, du har B, og hva du gjør imellom der, det er helt opp til deg selv. Selv om løpet har en start og en slutt, har ikke deltakerne noen som helst plan eller oppfølging under løpet. De er helt for seg selv, og om noe skulle skje med dem eller bilen, ja, da må de finne ut av det. Helt alene. Nesten et sånn psykososial eksperiment å ha 4 karer som bor så tett på hverandre i en bil i 7 uker uten mulighet for alenetid. Hvert år melder en rekke eventyrlystne mennesker seg på, fra hele verden. Enten frakter de bilen sin til London, eller så kjøper de en bil på veien. Reisen går fra asfalt til ørken, over sletter og fjell, gjennom en bråte land. Land som svært få turister har besøkt, og som kanskje ikke de fleste har hørt om. Målet med turen er å oppleve stedene du normalt ikke får se på ferie. De plassene som ikke er tilrettelagt for turister. Eller kanskje snarere de plassene som ikke er tilrettelagt for noen. Det er ikke om å gjøre å komme først. Det er om å gjøre å ha den feteste reisen. Genghis Khan hadde en gang i tiden verdensherredømme. Og det er nettopp den ruten som han og hans mongolske horder en gang tråkket opp gjengen skal kjøre. En vei spekket med historie og myter. Silkeveien, den gamle handelsruten mellom øst og vest. Reglene i løpet er ikke mange, men det er noen. Og de er kun laget for å skape ekstra utfordringer på veien. Du må hente inn 10 000 kroner til et veldedig formål. Dette for å bøte på noe av CO2-avtrykket du legger igjen på en tur som dette. Teamet har valgt å samle inn penger til regnskogsbevaring. Det skulle nesten bare mangle. Regel nummer 2 er bilen. Du kan ikke ha en bil med motor som er større enn 1,2 liter. Hva betyr det, sier du? En bil med en meget slapp motor. Cirka som den på en motorsykkel. Så vi har skaffet oss en Skoda Fabia. 2004-modell, 1,2 liter og 65 hestekrefter. Som vi har fått lakka om i noen freshe farger med litt dekor på sidene og på taket. Og montert et takgrind på toppen med bagger og dekk oppi. Nei, den bilen... Hvis den bilen der ikke bryter ned minst en gang, da skal jeg kjøpe en sånn og ha hjem. Det er jeg overbevist om. Da vil dette være bilen i mitt hjerte for evig. Bilen vil slite med oppoverbakker, ørkensand, elvekryssinger, høye fjell 4000 meters høyde, midt i Pamir uten kløtsj. Prøv å kjøre litt roligere nå. og ekstreme temperaturforandringer. En stor prøvelse for en bil som absolutt ikke er ment til dette formålet. Denne gjengen er sammensatt av rene tilfeldigheter. En felles interesse for reising og opplevelser? Ja, kanskje.
Men også en gjeng som ser at A4-livet og den rutinepregede hverdagen tar større og større del av livet. Hva gjør man når livet er preget av rutiner? Jo, man bryter dem. Torkil, Kyrre og Lars er i slutten av 20-årene. Torkil, ingeniør og prosjektleder på 10. året med stor interesse for droner og foto. Lars, utdannet elektroingeniør med en forkjærlighet for elektronikk og strøm. I tillegg er han aktiv i både klatreveggen og som fjellgeit. Bergenseren Kyrre er geoviter av yrke. En geoviter med interesse av alt innen stein og landskap, og det meste rundt det. Vårt levende orakel som kan litt om alt og alt om litt. En deilig miks av arbeidsomme smartinger som ikke kan noen ting om bil. Kanskje dette er deres siste tur ute i den store verden før livet virkelig blir alvor. Sammen følger en fotograf som skal bli med dem i tykt og tynt mens de jobber seg mot målet, nemlig Mongolia. Frisk i munnen, frisk i sinnet. Nå skal vi begynne. Vi har vel pakket alt det vi skal nå, snart. Og klart for avreise. I envy you guys. This is the best car in the rally. This is yours, yeah? Yes, it's 1993 Austin Maestro. It is. It's perfect. We have 5 in this little tiny thing. Hi. I'm driving this Yamaha TTR 1993. Visas for every country. Yeah, Turkmenistan is the only one we need to collect, but they've authorized it. Very excited. Nothing can go wrong. Feel unstoppable now. Mongolia Rally er et slags sosialt eksperiment der mennesker fra hele verden sitter galskap i system på en reise fra London til Mongolia. Reiseruten bestemmer deltakerne selv. Dersom man har dårlig tid, kan man ta snarveien gjennom Russland. Her er det forholdsvis gode veier, og målsetningen er realistisk. Velger man nedre del, så må du gjennom veier som ikke har blitt vedlikeholdt siden Sovjets tid. Preget av store hull og et utall grenseoverganger som ikke vinker deg gjennom med vennlighet. Det er nettopp denne ruten de har valgt. Bare visumsøknadene til disse landene har tatt 1 år med forberedelser. Vi skal klare det, altså. Vi kommer fram, men om tidsplanen vår holder, det vil jo tiden vise. Nå skal vi starte! How are you? Snaps? Oh, snaps. Full of snaps. Okay, guys, we're ready for you now to go. So if you can say quickly bye-bye to your families, sound those horns. Let's hear them. Go, go, go! I love it. Now have a good trip, guys. Nå er det ingen vei tilbake uansett. Bilen startet. Vi har alt på stell, tror vi. Og så er det jo bare herlig å se alle som skal være med på løpet. To the ferry! Is this the shortest road? Litt motorproblemer da. Det er perfekt dette. Thank you so much, guys. Fergen. Første fergen. Flott batteri. That's good spirit already. Vi hadde vel kanskje kjørt 3 timer eller noe sånt til fergen, og der ble den stående. Å stå der på en fergekai med en bil som ikke du får start på, og søndag, alle verksteder var stengt. Det var gøy. Jeg trodde først det var batteriet som gjorde at bilen ikke startet, men han er med, men han får ikke gass. Når vi trykker gasspedalen inn, så skjer det liksom ingenting.
Det frustrerende for meg også, for jeg har virkelig ingenting å bidra med her. Så jeg må bare gå rundt og smile og prøve å holde stemningen oppe. Der startet bilen som en gudegave. Så nå har vi akkurat satt opp her, klar til tauing og alt. Kverten. Nei. Det var det et sekund med hjerteklapp, ass. Vi skal ha en liten syretest på denne bilen her og se om han duger, om det er håp for at vi kommer oss til Mongolia. Så vidt jeg har skjønt det, en relativt kjent motorsportbane som er åpen for allmennheten til å teste ut bilene sine på. Er det stein, saks, papir, eller? Stein, saks, papir. Nei! Vi er på Nürburgringen! Ja, nå kommer det faktisk noen med en Ferrari bak oss. Det er sjukeste! Ja, nå er klampen i bånd. Kom an, 110! Det er 110! Intenst! Det er et svett, og det var jo helt sykt. Ausfart ut. Ja. Sykeste! Adrenalinet er høyt nå, altså. Det var faktisk helt sykt, selv om vi har vært frakjørt av samtlige biler, så... Jeg har ikke ord, jeg. Det var intenst. Det var intenst, og det med en Skoda Fabia, man kan tenke oss hva som har skjedd inni hvis jeg har suttet i en Porsche eller en Lamborghini som andre har. Det er gærningene som kjører her da, med helt vanvittige biler. Jeg kjente litt på G-kreftene i kroppen. I denne. I den her, ja. Very nice. Nå, Heidelberg. Kjør! Den største utfordringen tror jeg blir å ikke gå i tottene på hverandre. Vi er 4 mannfolk som er ganske sta og forskjellige. Og vi har positive og negative sider. Og sitte da 7 uker i strekk i en liten bil, og samtidig bo i et par telt sammen natt etter natt. Det kan jo by på utfordringer, og det tror jeg egentlig blir det som blir make it or break it, egentlig. Jeg tror ikke bilen blir det viktigste. Jeg tror det, så lenge vi klarer å holde sammen, så tror jeg vi kommer oss fram. Gutta prøver å utnytte de gode veiene i Europa ved å få unnagjort så mye kjøring som mulig. De er smertelig klare over at hver time inntjent kjøretid vil komme godt med når de skal ta fatt på den beryktede Gobi-ørkenen om drøye 2 måneders tid. De siste dagene her var bra. I går så kom vi fram til nydelige Østerrike her, allerede før solen var gått ned. Og det følte jeg løftet lagmoral noe dyrisk. Ikke det at den var dårlig før det, men det var deilig å endelig kunne lene seg tilbake og ta en pils i solen før middag. Og det var latter, og det var sang og god stemning. Dette er da Fiesta Vikings med Svein og Ståle. Andre nordmenner som har vært med som er med på Mongol Valley nå. Og de skal gi dette her elghodet til en bar som heter Moose Bar. Full Moose i Ukraina. Svein har vært der noen år tidligere, og de hadde en skikkelig elgtema i den baren, så nå skal han tilbake og overrekke dette flotte elghodet som er strategisk plassert bak på Forden.
stemningen blant teamet bra. Det faktisk mye latter, mye dårlig humor og mye herlig fellesskap her da. Vi jobber godt sammen. You want to see some fruits? Yeah, so we met, my brother and I, Scott, met Rosie in Cuba a couple of years ago over the holidays. This is Rosie. Hi. And her husband told her she was crazy, basically. And Yeah, she is. refused to do She has to move. Solly meets social requirements, so it wasn't a problem. And she convinced my brother and I. It didn't take a whole lot of convincing, but convinced us to join them for the summer. So here we Wow, are. that's great. Yeah. Good job. Nå skal vi til Romania. 14 timers kjøresession som skal ta oss til en plass hvor vi skal sette på en sånn plate under bilen for å beskytte den. Eneste jeg vet om Romania, at de har et godt fotballag som heter Stoja Bucuresti, som Rosenborg da selvfølgelig har slått på hjemme- og bortebane i kvalifisering. Verdt å nevne. Subcar det er jo egentlig en beskyttelsesplate som du skrur under bilen. Den er laget i 2 mm tjukt stål. Jeg tror det kan være viktig for vår del å sikre oss muligheten til å nå målet. Jeg er litt bekymret for at de fjæringene ikke kommer til å holde hele veien til Mongolia. For det er ganske bedritende veier vi skal ut på etter hvert. Så vi må ha noen reserve, sånn at hvis de ryker, så har vi i hvert fall noen på hende. Vi har jo ikke sjanse å skifte de selv, for det er ingen av oss flinke nok til, men vi har i hvert fall deler da, så vi slipper å bestille de fra noen steder. Other one. Thank you very much. That's a good deal. We got it! Transfagarasan, det er trollstigen i Romania. Det er en lengde krappe svinger på en lang vei som vi skal kjøre opp og forhåpentligvis få en spektakulær utsikt og en god kjøreopplevelse i Skådan. Se hvor bratt oppi her de har bygd en sinnssyk vei. Og du har jo høydeskrekk også, har ikke det? Jeg er faen meg loddrett. Helt sykt. Jeg har kanskje ikke skiftet boksen på et par dager, men jeg skal i hvert fall lære dette turen her. Det her er faktisk helt rått. Det er de sykeste veiene jeg har skjønt. Vi har jo vært på reisefot i en uke nå konstant. Jeg kjenner jo Torkel fra før, han er på samme plassen som meg, men de andre to kjenner jo ikke jeg så godt. Koalisjonen av hygge, sosialisering og den delaktigheten i et felles opplevelsesspekter, det er bare helt nydelig. Å kunne ta del i det sammen med noen andre. Se på denne her deilige turistfellen da. Coconut pork. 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 We like pork. Så vi tar og deler den? Vi deler den. Vi deler den. Five. No, 5 for 1. Ja. 5, okay. Vi tar en slik, og så deler vi den, og så kjører vi. You have sheep in Norwegian? Oh, yeah. Plenty. Pastrama of sheep. Oh! And this is dried. It's smoke. Everything is Smoke? smoked Everything is because smoked, okay. keeping long time. Oh, yeah. Preserving it longer. Yes. Delicious. We would like some of that cheap. Yes. Ja. Ja, det var godt. Det var faktisk helt nydelig. Du smaker at dette her er laget på hånd. Garantert laget for hånd det her. Ikke noe industriell pølse det her, altså. Nick. Det er kult å kjøre gjennom Romania. Du blir møtt med et smil overalt. Folk vinker og roper og kjempestilig. Det er sånn ordentlig landsbylandskap. Det ligger en sånn deilig eim av gjødsel overalt. Det lukter landet. Ja, det er perfekt. Mornings. Morgen. Hva sier du?
leter vi etter ekstranøkler til bil. Og du kjørte, ja. Og så har vi det ene nøkkelen fanget som andre nå. Det er rart det når 4 mennesker bor så tett sammen i en liten bil. Ting forsvinner. Men dere er sikre på at vi hadde de i går morges, da? Nei. Nei. Men, ja. Jeg er sikker vi finner, så må vi i hvert fall vokte den der siste nøkkelen vi har med livet. Men da melder jeg at vi finner den før heller enn siden. Så da får vi heller ta en session nå og strippe den bilen. Du har i hvert fall ryddet bil, da. Det er jo alltid noe bra. Aldri så galt at det ikke er godt for noe. Jeg har ransakt bilen her nå fra ende til annen. Vi har vært ut med alle gulvmattene. Jeg var snart inne i motoren og kikket. Det er ikke inn i bilen. Kan ha smuttet seg ned noen bager eller noen kofferter. Og etter en liten halvtime da, så tar vår eminente kameramann og kjenner litt i lomma si og finner bilnøkkelen der da, selvfølgelig. Stor frustrasjon, stor glede, mye sinne rettet mot kameramann, men det gikk fort over heldigvis. De fleste deltakerne har valgt å kjøre gjennom Romania. Nettopp fordi grenseovergangen til Tyrkia bare ligger noen få timer unna. Flere av deltakerne hadde derfor valgt å møtes i sommerbyen Konstanza. Ser folk går i badetøy rundt i gatene her. Vi har jo kommet fram til Konstanza i Romania. En kalkulert hviledag for oss som nå har kjørt såpass lenge og får noen timer med bare avslapping og hygge. Det er litt for lenge. Jeg tror det er bra for lagmoral at vi nå får en ordentlig hviledag og får bare senke skuldrene litt. Kontrasten til i natt der vi så på bensinstasjonen. Det kjipeste bensinstasjonen ever. Slenger inn bagen, jeg tror at teltet blir liggende. Det er perfekt. Jeg tviler på at jeg gidder å sove inne i teltet, for klokken 8 i morgen kommer det til å steike her. Jeg tror vi har telt kun for backup. For bagasje og ølbag. Og så sover vi her. Egentlig har vi her, rundt oss. Jeg tror jeg har lært litt om meg selv og om andre mennesker allerede på den turen. Vi har bare vært på veien i en liten uke, og jeg begynner allerede å sette ordentlig pris på dette samholdet de forskjellige lagene i løpet viser overfor hverandre. Det er ganske viktig for oss å knytte litt kontakter med de andre som deltar. Når vi står fast på en eller annen ørken eller steppe eller en fjellovergang, så trenger vi hjelp. Og da er det nok de som vi har knyttet de kontaktene med, som er det første som hjelper. Det passerte vi i hvert fall grensa til Bulgaria. Her, vet du. Her er det 12. Vi har rotet oss inn på en parkering, og så slipper ikke vaktene oss ut igjen, selv om vi egentlig bare skulle snu. Så vi må ha 2 sånne lokale gærninger, leber eller lei eller noe. Vi må prøve å finne noen som er villig til å kjøpe noen sigaretter eller noe mat eller seksuelle tjenester, så vi får oss noe småpenger. Yeah, because we need 3 levers only. We don't need more. 3 cigarette? Yeah. All of them. Not interested? Dere kjøper cigarette? You want to request? No. English, no English. Skal vi se om vi finner noen fulle dansker som har vært på charter. Kommer noen søte jenter, skal vi spørre med dem? Do you have any local currency? Never. Have some what? Local currency? Yes, right. I'm trying to sell some cigarettes. So... Yeah, take that. That'll get some change. Are you sure? Yeah, thank so nice of you. Thanks a lot. Good vacation. Så det så ordner det seg. 5 stykker. Jeg aner ikke hvor mye penger det er. Sikkert ikke så mye, men... Fiksete. Kjempehyggelig britisk familie. Bare stakk en 5er i neven. Det slitne reisefølget har de siste dagene forsert mer enn 3000 kilometer europeisk asfalt. Den gode veistandarden har motivert til lange dager med intensiv kjøring
i håp om å komme seg foran den budsjetterte kjøreplanen. Men de drøye etappene har også tært på krefter og tålmodighet, noe gutta kjenner på kroppen. Nå skal vi inn til Tyrkia. Grensen et par kilometer borte i sliten her. Der har det jo vært litt dårlig stemning nå siste uken. For bare 3 dager siden ble den tyrkiske presidenten Recep Tayyip Erdogan forsøkt styrtet i et tilsynelatende militærkupp i hovedstaden Ankara. Landet med mer enn 80 millioner innbyggere splittet av en stadig mer polariserende president som har bygget opp til stor uro. Det innført unntakstilstand i landet, og en rekke politikere, akademikere og journalister har blitt fengslet. UD har derfor gått ut og anbefalt alle nordmenn om å unngå å reise inn i landet. Altså dårlig med militærkupp nå, så de sjekker sikkert grensene litt. Ja, litt bedre, jeg vet ikke. Jeg vil tro det. Det finnes jo noen heftige konspirasjonsteorier der om at at kanskje det litt spill for galleriet, det der kuppopplegget. Det kan hende. Det bare Erdogan som higer etter mer makt og trengte noe kaos. Så vi har funnet ut at for å være litt føre-var så må vi pakke ned litt kamerautstyr og dele det litt rundt forskjellige bager og sånn, så ikke vi ser ut som at vi kommer og lage reportasje eller bare leke journalister. Så nå blir det en liten pakkesession her. Den dronen jo spesielt. Det flere andre lag som har slitt med å få inn dronene sine. Så den må vi finne på noe lurt med. I første omgang så har vi hatt på litt sånn klistremerker på toppen for å få den til å virke litt mer uskyldig. Forhåpentligvis så ser den ut som et leketøy i stedet for en profesjonell drone. Skal vi hive oss rundt? Det begynner å bli mørkt, og vi skal jo faktisk krysse, og det kan ta flere timer. Det kan ta noen timer. Det kan ta flere timer. Vi må komme inn her. Nå har vi vel kjørt i snitt hver dag 10 timer, cirka. Og det mye. Det faktisk kjempemye. Når du sitter litt for trangt hele tiden, ikke får kjørt setet helt bak, for det sitter noen bak deg som man skal ha litt beinplass, og bilen pakket til taket med både utstyr og mat og klær og det ene og det andre. Og så får den jo ikke et sekund alene. Du jo sammen i dette laget hele tiden. Og det kan en bli sliten av. Men det går bra. Jeg ved godt mot og på langt ned så sliten som jeg tror jeg skal bli om en 3-4 uker når vi dypt inn i Asia. Da skal vi kjenne på det. Nå vi ute av Bulgaria, og nå vi altså i No Man's Land. Og her ser vi grensen til Tyrkia. Her det faktisk høye piggtrådgjerder rundt oss. Her kan vi alle pokkers dager dette her.